Hello everybody, welcome back to Orange Trash Bin. I dag så skal vi ha veggie mukbang in the car. Food review. Del 2. Episode 2. Fordi forrige gang så lagde vi bulgarsk... Vi lagde bulgarsk mat, folkens. Chips, og vi lagde verdens verste sjokolade. Ok, vi tasta, smakte bulgarsk godteri. Mm. Så i dag så skal vi prøve oss på å holde på ratt. I dag skal vi prøve oss på veggie fra makkeren og... Vent da, nå kommer det her. Bacon! Oh, look at this shit! Nå over fjes. Her har vi da en wrap fra BK. Dere vet, det litt ensidig akkurat det vi har kjøpt, fordi vi har kjøpt en wrap fra BK. Så har vi kjøpt sånn fire ting fra BK. Okay, det jeg tar opp nå det første vi spiser. Okay. Vi skal prøve oss på en spicy vegetar makkeren. Jeg liker at det står på det. Uten red sauce, ekstra bacon. Vi bruker kjøpte bacon på vår vegetar og bjørn for. Jeg regner med at vi har lagd baconet sånn annerledes. Ja, fucka. Uspiselig. Ja. Okay. Men i noen av det her tenkte vi ikke på, hvordan skal vi dele ting nå når vi sitter i bil? Hvis du gir meg posen til den ene, så kan jeg dele. Hva er det? Er det egg? Nei. Det er ikke egg. Det hvite, det gule, sånn som egg. Jeg tror det er ost. Jeg tror det er salat, bra. Her. Det, ok, så den ser sånn, den ser sånn ut. Dritstykt. Ja. Eller den ser jo egentlig ut som en vanlig wrap. Men det vi gjør nå, det at vi må dele... Holder du den? Jeg kan holde det. Vent da, her kan du se ingrediensene. Se her, folkens. Ser du noe saus som min andre ikke ville ha med? En tomat som min andre heller ikke ville ha med? Som salat? Hva er det for noe? Det en sånn osteraspe med ost. Er det alt? Ja. Ja, så det noe pepper og... Det jeg gjør nå, jeg tenker vi bare deler... Skal jeg bare vri den sånn? Prøv. Du gjør det over her, altså. Så jævlig at det lukter. Den var varm. Dette liker jeg. Hva er den røde sausen jeg sa de ikke skulle ta på, legit? Jeg vet ikke om jeg klarer det. Hva er det så smaktig? Hva faen var det? Er det soja eller noe ditt? Men da, var det ille? Jeg tør ikke når du får de reaksjonene. Konsistensen var så jævlig rar. Ja, vet du hva? Er dette bra bacon? Det er makkeren. Hva faen er det her for? Vet du hva det smakte som? Hva er det? Det er den. Det er den jævla tutti nugget eller noe. Ja, men det smaker som noe jeg smaker før som er jævlig. Og det verste er at det er sterkt, og jeg sa no spice, sa jeg. No spice. Vi fikk feil brus og... Jeg har cola serum til Nanda. Colaen til Mathais. Å fy faen, det der var faktisk helt jævlig. Jeg klarer ikke å spise det. Ja, det verste er at jeg er sulten. Og så, det sier litt når man ikke klarer å spise det, liksom. Jeg klarer ikke, hva er det? Det er så jævlig, jeg orker. Nei, jeg klarer ikke det. Jeg liker at de bare kaster halve den. Nei, faen meg hele det, sånn at vi tok tre biter igjen. Ja. Ja, vet du hva, jeg vil jo håpe på burgeren. Gleder meg veldig til burgeren. Nei, jeg har ikke noe håp lenger. Håpet mitt er borte allerede. Vent da. Ok, så nå legg ned søppel. Skal vi gå rett på... Nei, vi går ikke på wrap til. Ja, vi har nuggetsen. Ok, next on the list we have... Veggie Mac Spice! Nugget. Nei, det var ikke denne... Nei, faen, hvor er nuggetsen vår? Glem det. Den er etterpå. Neste er McNuggets vegetar. Vi klarte å si det feil, yes. Jeg er veldig spent. Jeg vet jeg ikke liker det, men jeg tar... Da står det ingredienser, jeg vil bare vite hva som er inne her. Ja, det, men det gjør det. Nei, det gjør det ikke. Nei, men det var jo fint. Ja, men da er det... Du kan starte.
det ser, ok, for det, vi må ha liksom review. Ja. Først så ser du ut som en vanlig nugget. Mhm, look at this, tørt å få et tørt jævlig. ja, men det ser hvertfall ut som en vanlig nugget, tenker jeg da. Ja, ok. Fan, det rart. Mm. Men jeg synes det lukter som en vanlig nugget. Dette jo vanlig, det vanlig. Det smakte kylling. Bare... Men det fritert greia jo over. Men det liksom, det Det vanlig nugget? Det ikke sikkert. Det ikke nugget. Det sto det på den. Men det sto ikke det på den. Åja, har vi fått vanlig nugget? Dette var dritig. Jeg mangler bare dippen min, liksom. Ja. Eller det? Det ikke noe grønn. ja, altså, bildet var litt annerledes. Det var jo... Jeg tror vi gikk feil nugget. Skulle bildet var... Ja. Dette den verste reviewen noensinne. Fy faen, hva feil, man. Ja, det har vært for noe vi kan spise. Da, dette shade på makkeren. Vi fikk litt dritt feil, for jeg husker at vi valgte det som grønnsaksnugget. Mm, det var sånn dritt opp der. Men dette her, nå fikk vi noe å spise, da. Ja. Det var alt for den. Ja, så er det alt på grønnsaksen min. Den rappen, det var seriøst null. Ja, men jeg klarte ikke å spise den. Minus 4. Mm. Og så de nuggetsene her, det vanlig, så vi diskvalifisert. Det første vi tok var en Mac som rap. Mac. Oh, ja. Og nå det BK-app. Mm-hmm. Så her kommer hele ratingen. Her blir sammen... Faen, jeg vet ikke hva jeg snakker om en gang. Ja, og her det... Det null chicken, og det null beef. Dette ekte varer. Det her blir... Det her... Forhåpentligvis. Ja. Her har vi ikke fått feil, hvertfall. Nei, det fikk, vi fikk ikke feil på rappen til Mac-en, eller? Men... Nei, på nuggetsene. Ja, på nuggetsene, ja. Oh, ja, og den her inneholder halloumi. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg vet egentlig ikke hva det for noen gang, ja. Ikke heller, det noe saltopplegg. Den smaker veldig salt. Det noe saltopplegg, okay, ja. Så det vi gjør, det her jo taco-lefse. det jo det. Hvordan skal jeg dele den i to? Jeg har ikke peiling. Åh, herregud, det ser så... Åh, hva faen det der? Åh, hvis... Men jeg må bare ha en serviett før jeg smaker. Mathais, venn! Wait on me, wait! Jeg må smake. Jeg spiste bare tomaten. ok, det bra. Ok, du klar? Ja. Hva? Hva er det, gummi? Ja, det høres sånn ut da. Det er for gummi. Hva er det for positivt? ok, så vi spiser tydeligvis gummi, folk. Men, en ting skal sies. Åh, den lyden er helt jævlig. en ting skal sies. Mens jeg snakker med maten. Nei, og denne mye bedre enn den fra makkeren. Det faen meg sant. Denne her går faktisk ned å spise. Ja. Men hva faen det brune greiene der for noe? Men skjer. Hva det der for noe? Se hva som ligger over der. Hva det der for noe? Hva da? Det halloumi. Ja, men det som ligger under der, det ikke halloumi. Det jo spekeskinke. Spekeskinke? Hvor baconet vårt? Det bacon, kanskje? Ja! Ja! Nei, det tomat, jeg glemte. Hvor baconet vi fikk? Jeg vet ikke, jeg har glemt det. Det var det en andre. Men det, der skjønte jeg i hvert fall ikke noe bacon. Jeg vet ikke faen, ja. Og dressing, hva? Du unnste om den. Ja, den var spiselig, det hadde jeg ikke det du skulle si. Men skjønner du hva jeg mener med at den er veldig salt, det er halloumi? Det smaker veldig gummi og salt. Ja. Mm. Gummi og salt. Bare se, altså. Nå må vi ha litt dyr. Her har vi da kastet nesten alt vi har spist. 200 kroner. Oh, ja, hvor mye penger brukte? Nei, vi brukte mer, for vi brukte på... Ja, faen sant det. Saldoen totalt på dette her ble... 269. 269 kroner. nå er vi på vår aller siste, som er en... Den? Den? Veggemark Spice Burger. Mm-hmm. Kan jeg bare si, nei, vi har glemt å rate igjen. Vi så dårlige YouTuberer. ja, hva var det du synes? Vi spiste en wrap. En wrap? Vet du hva, den vil jeg faktisk rate... 4. Ja, 4. Mm. Enig, helt enig. Let's do this then. How yes. are we gonna eat this shit? Nei, det hva det jeg da? Jeg synes det så godt ut. Men det kjøttet var det jeg tenkte ja, på. Ja, det så litt rart ut. Oi.
Här har vi... Oj, fy fan för en bra vinkel innan då. Jag är äkta ljud. Det är en jävla bra vinkel här. Hamburgern. Och om du har sån där... Sån där, det kommer sån disco-lys bak den. Ja, jag kan pröva. Ja, okej. Vad gör med den då? Jag kan ta en bit från den sidan och du från den. Mm. Okej, okay, då startar jag först då. Mm. Du, hype is real. Spiser den upp ned. Mm. Fan vad äckligt. Mm. Vad för jävla äckligt. Så icke som jag förväntar mig. Varför smakar allt grönsak? Det var jävligt. Åh fy fan. Jag hade så höga förväntningar. Vad är det där för något? Det är grönsaker. Ja. Varför får jag det alltid tre? Jag var så skuffad så jag la hodet. Det var en nuller. Asch, så jävla näsa det var. Vet du vad den här minner mig om? Brusen eller den? Den burgaren. Ja. Det är en scen i Jackass. Hvor han ene filmen og spiser hestebæsj. Og han bare står og tygger på det helt til han holder på å spy, og så svelger han det. Det er sånn faen med følelsen jeg får av den burgeren her. Men svelgte han det? Ja! Fy faen, sånn da. Jeg hater Jackass forresten. Ja. Det er faen med legendarisk. Jeg har fremdeles ikke spist opp den burgeren. Ligger noen klump i munnen. Innimellom hva? Bladet? Her. Nei! Jeg vil ikke svelge den. Smaker så jævlig. Hva kan vi si sånn overall da? Ikke kjøp veggis på Mac'en eller Burger King. Nei, altså, det er jo bra for de som liker det liksom, at man har det alternativet, men ja, det var... Ja, men ikke de som liker kjøtt, ikke spiser veggis på Mac'en. It was not my cup of tea, kan jeg jo si da. Men faktisk, halloumi, det var greit, det var det som gikk ned, på en måte. Ja, det var fremdeles gummi da. Ja, det var veldig salt, men... Ja, jeg håper dere har likt denne videoen, og spiser med oss. Og så snakkes vi plutselig i en annen video, eller hva? Ja, vi gjør sikkert det. Mest sannsynlig et år til, ja. Bye, lovers!